Du har kanskje ikke hørt om Annike Ekina. Det hadde ikke jeg i hvert fall, men jeg kan informere om at hun er influencer, hun er gründer, hun er musiker, hun er brandkonstabel, og hun er OnlyFans-modell. Ja, hun gjør egentlig alt. Ja. Og nå er også 36-åringen kåret til Tysklands hotteste brandkonstabel. Ja, det er også en kåring. Mm. Tyskeren jobber altså for brandvesenet i Schwarzenbeck. Og ved siden av å redde både mennesker og dyr fra flammer og røyk, blir ting også hett på både Instagram med sine svimlende 1,6 millioner følgere, millioner av visninger og OnlyFans. Noe som har gjort at medier fra hele verden har kastet seg over henne. Inkludert oss, si. Trodde du derimot at CV'en var ferdig utfylt allerede, så tar du selvfølgelig feil. Ekina er også en flittig saksofonspiller, ja. Og vant også nylig noe som kalles Venusprisen for en såkalt sexy saksofonopptreden under Tysklands største erotikkfestival. Ja, et yrke hun forteller Jam Press at hun ønsker å fortsette å utvikle når hun sikter seg inn på turné i 2023. Og fortvil ikke, Annike Ekina har også fortalt Jam Press at hun kommer til å fortsette som brandkonstabel når hun ikke er rundt omkring i verden og setter fyr på diverse dansegulv. Somebody call 911.